Neste er jeg veldig spent på, egentlig. For de her kaller seg for Lego-brikkene. Det er sånn, det kan tolkes litt på forskjellige måter. Så tror jeg egentlig bare vi må se. Så ta vel imot neste innslag. Når du sa Eva Nord var det fineste vei. Og baby, jeg har så lyst til å si at hjertet som kommer hver gang du blir forbi. Jeg holder pusten, jeg ser lite til din melodi. Vi kjører sammen i perfekt harmoni. Ta meg i hånda, og sammen skal vi kjøre slalom. Helt til sola går ned, vinden verden under snøhvite tre, vi kjører slalom. Og jeg kan spille rolle, for ned i bakken står du og venter på meg. Vi kjører opp, oh no. Vi kjører slalom, oh no. Bli med oss ned! Vi kjører opp, oh no. Vi kjører slalom, oh no. Vi kjører slalom. Jeg trodde at han skulle være med på noe, men han har prøvd i hvert fall. Så jeg tenker vi egentlig bare kan gå rett på dommerne. Og først og fremst vil jeg høre med deg, Lisbeth, fordi jeg satte en stor del på slalom i det siste. Så bare, hva føler du nå? Jeg blir veldig inspirert til å jobbe med å kante skia min når jeg ser det her. Jeg synes det var ei som utmerket seg litt ekstra på scenen, og det... Ja, jeg synes hun Kristine Eide. Ja, jeg synes ikke det var så bra. Jeg tenker det bare er godt Vegard er programleder, fordi maka til kaving. Og så, Lukas er jo like ivrig som alltid. Det ser jo bra ut hvis han var alene, men som en gjeng så... skiller jo han seg litt ut. Ja, ellers surt og søtt. Ja. Ja, god blanding, rett og slett.